Hei og velkommen til Uketube. Jeg er Joakim Haraldsen, og jeg skal vise deg litt av hva som har skjedd den siste uken på YouTube. Denne uken så skal jeg fortelle deg litt hva som skjer i spillverdenen, morsomme vlogs og virale hitter på YouTube. Husk å abonner. I fjor så var det den virale hitten The Fox. Og nå har Ylvis kommet med en ny en som heter Trucker's Hitch. Allerede på to dager så har den fått 600 000 visninger. PewDiePie har over 30 millioner abonnenter. Og nå er det gjort kjent at Fredrik Skavlan, talkshow-kongen her i Norge, har kommet seg på YouTube. Det har amerikanerne vært veldig flinke til allerede. Jimmy Kimmel og blant annet Ellen, som har vært på YouTube veldig lenge. Og det er kult. Men det er ikke de virale hittene vi er ute etter. Vi er mest ute etter de ordentlig dedikerte YouTuberne, sånn som PewDiePie. Over 8000 visninger i minuttet. Han er blant annet større enn Pitbull, Shakira, Justin Bieber og alle de store kjente på YouTube. How's it going, bros? My name is PewDiePie! Welcome back to this fucking... Oh, for fuck's sake. Svenskene har et veldig stort forsprang på YouTube i Norge. Men nå kommer YouTube med storm. Vi har blant annet Pelle K, som er veldig, veldig dedikert YouTuber her i Norge. Denne uken så nådde han 300 000 abonnenter på YouTube. Det han driver med er musikk, masse covers og mye forskjellig moro som har med musikk å gjøre. Jeg har lyst til å trekke frem YouTube-kanalen Team Physics. De er veldig up and coming. De driver med street workout. Dere burde absolutt gå og sjekke ut de. De har også allerede fått en viral hit med en 14-åring som har laget en video rundt transformation av kroppen hans. Denne uken så er det en viral hit som har gått på YouTube. Det er en hund som er kledd ut som en edderkopp. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva du syns. Syns du det er moro? Tusen takk for at du så på. Følg med videre på Uketube. Her kommer det masse moro fremover. Husk å abonner, kommenter, trykk tommel opp, så ses vi.